først, ja. Du hadde jo vært kjekk. Ja. Ja. Skal du gå her og tilbake? Det var der borte. Nå må vi gjøre beskjed til folk. Det var veldig fine stil, da. Nå venter litt, Jørgen, for at det er Royce som skal bruke. Så skal vi være med noen min. Her skal vi åpne, da. Ja, det var så godt. Det er så godt. Kan vi sette noe til? Ja, det var det.